Han gikk i hvordan det å komme på gress. Ja, det er deilig. Det er lang tid siden nå. Og ikke bare gress, men sol og gress. Og det gør litt ved humøret. Det blir bedre i alle fall. Jeg er tilbake i Spanien her. Det har jeg savnet. Jeg ser det mange smil på mange av spillerne nå. Jeg ser litt forskjell. Du ser hvor mange som står og ettertrener nå. Trener her nå etter trening, så jeg tror jeg også har noe med å gjøre, at der er sol og græs og sånn, så det gjør noe på humøret, helt sikkert. Og du har jo noen år i Spania bak deg. Her trives du? Ja, det er som mitt andet hjem, det er det helt sikkert. Jeg trives her i Spanien, og jeg savner det også en gang imellom. Så det er dejligt at kunne komme tilbake her, få muligheten for å komme med Rosenborg her. Det er dejligt å snakke litt spansk og nyde livet her litt. Så har du funnet frem finskoen nå, når du kom inn i sola? Ja, nei. Det var også dem jeg spilte. Det var dem jeg scoret med forleden, så det var fint nok. Det er bare lige for tiden træner jeg bare med dem. Der er mål i dem lige for tiden. I morgen, rumænsk modstand i Astra. Du fikk deg et mål i første kamp, med nummer 14 på ryggen. Det kan ikke være tilfeldig. Nei, det er en god start. Jeg husker, da jeg fik nummer 14 også i Nordsjælland faktisk etter, så der scorede jeg 2 mål i den første kamp, jeg havde nummer 14. Nu startede jeg her med at score, så lad os håbe, det fortsætter. Det er jeg sikker på, det gør. Nu møder vi, jeg ved ikke om det er, jeg tror, den bliver nummer 1 i Rumænien, så det må være god kvalitet jo. Så det bliver spændende at se, ellers kender jeg ikke så meget til dem. Men håber jeg, at jeg kan fortsætte med at score i hvert fald.